nå kommet til det som I utgangspunktet var dagens headliner, første foredrag. Fordi tema som dere husker til dagens seminar jo salige de som skaper fred. Og det sitatet jo fra Matteus evangeliet, fra det som vi kjenner som bergprekenen, som har en hel serie med veldig sterke utsagn om hva en skal gjøre, hva et menneske som følger Kristus pålagt nærmest, en slags nytolkning, eller hva vet jeg. Det derfor vi har bedt Marianne komme her som professor I Nytestamentet for å lese saligprisningene sammen med oss. Vi gleder oss til det. Marianne, vær så god. Tusen takk for invitasjonen og for at jeg får lov å være med på dette seminaret. Jeg har jo, som dere har sett, vært her helt siden I morges og synes det har vært et utrolig flott løp. Veldig mye interessant og veldig mye flotte folk. Så takk for invitasjonen. Ja, jeg skal altså snakke litt om saligprisningene Matteus 5. Jeg har lyst til å gjøre litt flere ting. Jeg har lyst til å lese teksten med dere. Gå inn I teksten, prøv å se på hvert ord, hver formulering, men jeg har også lyst til å kaste noen perspektiver på det, se det litt utenifra, trekke inn litt andre ting, ta dere med litt på en litt sånn reise, også en reise som handler litt om hvem jeg som leser av disse tekstene. Jeg har ikke egentlig gjort denne type presentasjoner før, så det synes jeg litt spennende, men utgangspunktet I hvert fall Matteus evangeliet og bergprekenen. Skal vi se, Matteus 5. Salige diverse mennesker, diverse grupper. Dere kan, noen av dere kan denne teksten utenat, baklengs, fremlengs på dette språket og på norsk og på eventuelt andre språk. Noen av dere kan ikke den så godt, så da kan dere lese litt sånn bakgrunn, hva som teksten, hvilken tekst vi jobber med. Men poenget I hvert fall at vi på, Jesus på et fjell. Han har disiplene foran seg, og han lister opp forskjellige utsagn, kommer forskjellige utsagn om hvem som salige. Hvis dere husker, dere som har studert teologi, at vi har noe av det tilsvarende I et annet synoptisk evangelium, nemlig Lukas evangeliet, men der ikke Jesus på et fjell, altså ikke bergprekenen, der Jesus på en slette, så det kaller vi for sletteprekenen. Og noe av det morsomste vi gjør å lese sånne fortellinger som ligner litt på hverandre, parallelt og mot hverandre, for å finne ut hva særeget med Matteus sin måte å skrive på, særeget med Lukas sin måte å skrive på. Men nå dere, liksom, nå dere inne I hvilken tekst vi I, hvor vi I evangeliet. Så hva spesielt med denne fortellingen, eller denne teksten? Hva vi kan bite oss fast I? Det som interessant, det jo det at de som sies å være salige, de har en del mangler, ikke sant? De var tørste, de var sultne, sørgende, altså det en del mangler på en måte på den ene siden, og så det også en del handlinger og en del holdninger, de som skaper fred, de som skal arve jorden, det en del, sånn, det en del liksom, karakteristika ved de som sier salige, og hva som liksom skal skje med det, eller hva som endringen. Og det interessant at det sentrert rundt mange mangler, men også rundt noen egenskaper og noen holdninger, ikke sant? Gjennom hele saligprisningen. Det også noe med hva dette salige betyr. For det at det en forventning om at de skal bli noe? Ikke sant? De skal bli salige fordi de gjør sånn og sånn, så liksom skal de bli det. Det noe som skal gå I oppfyllelse? Eller det rett og slett et etisk fordring? De skal gjøre sånn og sånn. Det ikke helt tydelig I den teksten her hvilken verbform vi I, for å si det sånn. Vi nåtiden? Vi fremtiden? Hvor vi liksom? Hvilket nivå vi på? Men det tydelig at det et eller annet om noe som forventes. Det noe oppfyllet, det noe fremadrettet I den måten salige de som de skal. Ikke sant? Det en bevegelse vi skal se teksten. Teksten har et utgangspunkt, og så går den litt videre. Den kommende verdens salighet som bryter inn I vår tid, en kommentator, eller en sånn tekstfortolker som sier, på en måte noe med Vi her og nå. Hvis vi tenker veldig her og nå, så tenker vi Jesus og disiplene på fjellet for veldig mange år siden. Der de, og så sier Jesus dette. Men det et eller annet som skjer I de ordene. Det bryter gjennom noe. Det noe som kommer fra et annet sted, som kommer fra fremtiden. Enten I det Jesus sier det,
Jesus Guds sønn, ikke sant, i Matteus evangeliet, enten for at Jesus sier det, det en slags sånn profetisk røst som sier det, eller i at Jesus, det Jesus gjør eventuelt fremtidig oppstandelsen, altså vi, det en eller annen sånn, det noe som bryter inn, det noe som skjer i de saligprisningene. De som, hvis dere har lest litteraturteori, en talehandling, det noe som, det noe som skjer i det det sies, det noe som hender, ikke bare ord, men det noe som hender i det det sies. Og så spørsmålet da, i dette her så ligger det jo også et stort paradoks. For hvis vi ser på alle de som skal få noe, eller som salige, så det mange av de som de sånne som vanligvis ikke blir sett veldig opp til. Hvis vi tenker på de som sørgende eller fattige, eller som på den ene siden der, det mennesker som i utgangspunktet vi ikke ville tenke hadde særlig høy status. Ikke sant? De sultne, de fattige, de sørgende. Så kommer vi til de som skaper fred, der vi litt på en litt sånn annen, men det er noen paradokser i dette, at det er ikke typisk, vi forventer ikke at det de sultne som salige, hvorfor skal, altså, jo, de salige for det skal skje noe med det. Det noe sånn, det noe som litt sånn motstridende her, som ikke så lett å forstå, hvorfor akkurat de gruppene. Og så vil jeg også si det at denne saligprisningen, som jeg sa, vi har den i Matteus evangeliet, vi har den i Lukas evangeliet, som tekst så det en sjanger dette her. Vi har saligprisninger i annen type litteratur, særlig jødisk visdomslitteratur, og vi har det også i det gamle testamentet. Denne måten å bruke dette salige eller bruke den måten å si noen salige, eller bruke det på den måten, ikke unikt i de synoptiske evangeliene. Det kanskje en slags sjanger som vi har med å gjøre på den tiden. Så vi har paralleller og noen likheter, ikke helt like våre saligprisninger, men vi har noen modeller, vi har noen sjangre som vi kjenner igjen i den omkringliggende litteraturen. Det også litt viktig i forhold til hvor unikt dette. Det et stort spørsmål. Et annet stort spørsmål. Sa Jesus virkelig dette? Ikke sant? Historiske Jesus, er det historisk belegg? Tror vi det skjedde sånn? Skjedde det på fjellet? Satt de rundt han? Hvordan liksom, at det har blitt viktig å finne ut hvor mye historisk det. Og det som i hvert fall historisk, det at noen har opplevd det så viktig at det ble skrevet ned. Ikke sant? Og at vi har fått det som en viktig del av vår tradisjon. Dette ord som har vært helt bærende i vår tradisjon. Og jeg av den oppfatningen at hva som skjedde historisk, apropos de tidligere foredragene, det ofte veldig uenighet om hva som skjedde historisk. Det ofte en vanskelig ting å avgjøre selv nær historie, til nåtid i historie. Så jeg av den oppfatningen at når det står i det nye testamentet, da skjedde det på et eller annet vis. I hvert fall så skjedde det på en måte som gjør at det ble en del av vår fortelling, vår historie. For å si det. Ja, men jeg har tenkt at når temaet salige de som skaper fred, så skal vi se på kapittel 5, vers 9, for der det virkelig den formuleringen forekommer. Vi inne i en liste, som vi husker, over forskjellige begivenheter, og den som liksom slår oss i øynene dette vers 9. Og la oss gå igjennom. Og jeg vet veldig godt at noen av dere nyutdannet og husker fra universitetet eller andre steder, deres gresk veldig godt. Noen har aldri gått på universitetet, og hun kan ikke gresk, så derfor har jeg oversatt alt. Men for de av dere som har jobbet mye med originalspråkene i praksisen deres i prestehverdagen, så det ordentlig å få et gjensyn. For her gjør det faktisk en forskjell hva som står på gresk. Men jeg skal lose dere fint gjennom det verset. Salig. For det jo et helt vesentlig ord. Vi snakker om saligprisningene. Og jeg har prøvd å finne ut hva betyr, selvfølgelig det greske ordet, men hva betyr salig på norsk? Er det et sånt kristent ord? Er det som spør du folk på gata i Drammen, hva betyr salig? Får du da, ja, det betyr, får du liksom svaret, er det et ord som funker? En ting liksom noen generasjoner, en annen ting hvis jeg spør mine barn, ja, salig, ja, der sa du noe, det har jeg kontroll på. Det et ord som virker? Det et ord som kommuniserer? Og hva det egentlig det ordet gjør? Makarios, det greske ordet, har betydning i retning av heldig, lykkelig, velsignet, ikke sant? Det er noe utvalgt, det er noe sånn spesielt, det å være salig, blessed, happy på engelsk, når jeg slår opp i ordbøkene der. Så det på en måte noe helt åpenbart, noe typisk med det, men er det en konstatering, ikke sant? De det, eller skulle ønske de var det? Apropos, salig de fattige. Ikke sant? De salig fordi de fattige? I ånden til og med, som det står i Matteus, ikke Lukas.
Det med å få tak på det med salig, og også fordi jeg mener det er et kommunikasjonspoeng. Ikke sant? Noen av de moderne, ikke sant? Det har kommet moderne bibeloversettelser, for eksempel på dansk, noe som heter Bibel 2020, der har de oversatt med heldig. Men bare salig funker ikke. De har oversatt alle vanskelige ord med helt andre danske ord, for å si det sånn, som også et vanskelig språk, men de har oversatt, de har i hvert fall tenkt at salig ut. Det er Olga på 16, det liksom en 16-åring denne Bibelen oversatt for, og hun vet i hvert fall ikke hva salig så de bare dropper det. Ok, men da har vi et problem når vi har saligprisninger og snakker om det som om det var noe alle visste hva var. Så salig må vi på en måte tenke litt over, må vi snakke litt om. Og så det jo det kjempefine konseptet, altså dette jo de som lager fred, ikke sant? De som skaper eller lager fred. Det er et aktivt verb, det er et aktivt ord, det er noe som skjer, det ikke bare å holde fred, ikke sant? Det ikke sånn, la freden bare gå forbi, eller sitter og ser på at det skjer fred, det et aktivt konsept, det noe som lager noe, som skaper noe. Og husk, salige de som skaper eller lager fred, der vi. Og de skal, hva de skal? De skal ikke mettes eller sånn eller sånn, de skal kalles noe, ikke sant? Det det de får i premie, de som skaper fred, ikke sant? Vi kunne jo tenke oss mange andre ting i saligprisningene, hvor det liksom ender med at de skal. Men disse som skaper fred, de skal kalles, de skal altså bli kalt. Og hva skal de bli kalt? Guds barn. Det på en måte den retningen går. Salig de som skaper fred, de skal kalles Guds barn. Men her må jeg bare si at dessverre så ikke det det vanlige ordet for barn, Guds barn. Dette ordet som veldig ofte betyr sønn. Husk hvor denne teksten fra. Dette en gammel tekst. Bibelen en gammel tekst. Vi lever i et samfunn hvor det mannlige og maskuline var normen. Så det at det var, de skal kalles Guds sønner, ja, scenen jo det at disiplene sitter rundt. Og kanskje kan vi da, det står ikke at det var de 12 mannlige disiplene, det står bare, så vi kan tenke at det kan ha vært en gjeng som satt rundt der som bestod av både kvinner og menn og barn og slaver. Så derfor så kan vi velge å oversette greske ord, det husker dere det som har grammatikken, kontrollpanger-grammatikken, når det maskulin pluralis, flertall maskulin, så kan det være kvinner til stede. Så vi kan tenke at her det på en måte barn da, litt sånn overført, men ordet ofte det som betyr, så brukes som sønn, og for eksempel ofte om Guds sønn. Ikke sant? Dette det vanlige ordet for sønn. Så salige de som skaper fred, for de skal kalles Guds barn, la oss si det. Så det på en måte det verset, hvis vi har gått litt i dybden på det. Og de engelske leksikonene sier at children, nei, det ikke noe problem, det ingen som gjør noe særlig nummer ut av det. Det ordet kan gjerne være inkluderende. Så der har vi altså verset vårt. Salige de som skaper fred, for de skal kalles Guds barn. Og det jo en del ting man lurer på. For har vi nå, ikke sant, nå har jeg gjort det som jeg pleier å gjøre med studentene mine på universitetet. Jeg går gjennom ord for ord, og vi snakker grammatikk, og vi prøver å bestemme hva form og hva sånn. Nå har vi gjort det. Men vi jo ikke ferdige. Vi vet jo mindre enn det vi gjorde når vi leste det på norsk. Vi har gjort det vanskeligere for oss selv. Ikke sant? Det jo det vi har gjort. Og da tenker jeg at da må vi stille noen spørsmål. For det vi nå vet, det at vi vet at det salig, men vi vet ikke hva salig betyr. Vi har en sånn formening om det. Det noe, vi vet ikke helt om det fremtid, om det nåtid, om det liksom lykkelig salig, sånn. Og så det vi vet helt sikkert, at de som gjør fred eller skaper fred, de i sentrum her. Det det handler om, det vet vi. Og så vet vi at belønningen de får, premien de får, eller utnevnelsen de får, det at de skal kalles Guds barn. Som jo også en ganske fin, et ganske fint teologisk utgangspunkt, vil jeg si. Så det har vi på det rene. Men så det jo det der med hva det innebærer, den her nye Guds barn. Hva det der, å være fredskaper og være Guds barn? Hva er linken mellom det? Og da jo spørsmålet om dette en hva slags type fred det, for det har vi ikke snakket om. Vi har bare snakket om at det å skape fred. Og det eireni, som det greske ordet for fred, det brukes jo som fred generelt. Så om det her snakk om ytre fred, indre fred, fred i hjerte, fred med Gud, I don't know. Det i hvert fall, det fred, salig de som skaper fred. Men vi vet ikke hvordan fred, hva slags fred, fred på hvilke premisser, det vet vi ingenting om, det får vi ikke vite noe om. Og så det med å kalles Guds barn. Hvem egentlig subjektet der da? Det vet vi heller ikke noe om. Vi vet at det skal kalles det, men vi vet ikke hvem som kaller dem det. Det for eksempel de andre, altså det noe sånt forestiller om dere disiplene, dere fredskapere, og så det de andre som ikke fredskapere, de kommer til å kalle dere for det. Det liksom en sånn tanke?
Eller er det av Gud selv? Er det Gud som sier dere mine barn? Er det det Jesus sier? Altså at det Gud som kaller de sine barn, som kaller de til seg som barna sine. Og spørsmålet er det, skal de kalles det? Er den kallingen nå, eller er den eschatologisk? Ligger det noe fremtidig i det? Er det sånn, den dagen alt skal fullendes, da skal de kalles Guds barn, de som skapte fred? Og gjelder det også de som skapte fred, men som ikke var en del av disippelflokken? Altså, hva slags nivå er vi på? For hvem er det som skal kalles, og hvem skal de kalles av? Men legg merke til, de skal ikke kalles for eksempel helte, diplomater, militærledere eller politikere. Det ikke det de skal kalles, de som skaper eller lager fred. Men barn. Guds barn. Og det bildet, og barn eller sønn da, er jo et bilde som typisk et metafor fra familien, eller et bilde fra familiekontekst. Hvor det handler om i antikken, ikke sant? En sønn eller et barn, det handler om arverekker. En sønn lignet på sin far, hadde fellestrekk med forfedrene sine. Altså det å bruke et sånt bilde, de som skaper fred, skal kalles for en sånn, de skal være en del av det interne. De skal være en del av rekken vår, en del av fellesskapet vårt. Og så er det også det med at barn, det ligger også det at de er små, de er uskyldige, de har fremtiden foran seg, og de leker og ler og utforsker. Ikke sant? Hva et barn er, det ligger veldig mye i det, men det er sånne assosiasjoner som også finnes i forestillingen på den tiden, at barnet var liksom det lekende og sprudlende, og det var liksom sånn. Og så er man da, kan man da tenke liksom at i denne teksten så er det nettopp Guds barn. De er ikke noe annet enn det, det er barn av Gud. Og at nøklene ligger nettopp i det der, nøklen til fred, på en eller annen måte ligger i det der barnet, i den der som har fremtiden. Og det er fascinerende at det er det de som skaper fred kalles. Om vi har kommet veldig mye nærmere akkurat hvor vi, hvem, eller liksom på hvilket nivå vi er, det vet jeg ikke, men vi har i hvert fall sett på at det bildet av de barna, det er det som er hederstitlen, ikke sant? Det er det de skal få være, det er det som er det sterke med dem, det er det de ender opp med å være. Nå skal jeg gå litt med dette verset som utgangspunkt, så skal jeg dra dere noen andre steder i forhold til fred, til noen andre tekster og noen andre bilder. Dette, jeg vet ikke hva dere ser på det bildet der, men det er rett og slett min oldemor og oldefar. Fordi at den krigen som herjer i Europa i dag, den er selvfølgelig for veldig mange av oss en nabokrig, ikke sant? Det skjer noe i nabolaget vårt. Men for meg så er det også en fortelling om min helt personlige historie. For jeg har en morfar, som sønnen deres, som kom via til Paris og møtte min norske mormor, som var læstadianer fra Nord-Norge. Og så fikk de et barn, min mor. Og så kom andre verdenskrig og bla bla bla. Så poenget er i hvert fall at den krigen som nå skjer i Europa, den skjer mellom på en måte de slektningene jeg har. Og min mor, hun har en tremenning i Kiev og en i Moskva. Og hver dag så oppdaterer de, eller i hvert fall inntil et visst punkt, så oppdaterte de på Facebook hvor de var, og hvordan det var å være i bomberom, hvordan de liksom mistet ting og sånn, og hvem som var der og ikke var der, og slektninger som ikke de fant. Og han i Moskva, stakkars, han var egentlig sånn menneskerettighetsforkjemper. Men han ble det helt stille fra. For det var ikke så lett å være. Så i denne krigen som vi alle på en måte har veldig tett på, den føler jeg at jeg har tettere på enn mange andre. Og derfor så føler jeg at når jeg snakker om krig, når jeg snakker om fred, så kan jeg ikke bare forholde meg til det som en ting som ikke har med meg å gjøre. Og det er noe av det jeg har lyst til å si litt videre. At når vi jobber med fredsarbeid, så jobber vi selvfølgelig fredsarbeid fordi vi lever i en verden som ikke er fredelig, men vi jobber også med oss selv. Det er noen nøkler til å finne ut hvordan vi skal forholde oss til dette, som handler om oss selv, og som handler om hvilket utgangspunkt vi har. Så derfor hadde jeg lyst bare å vise dere det, og jeg har aldri vist det til noen før, sånn i offentlig sammenheng, men jeg har altså, i disse dager har jeg altså en bevissthet omkring det å være flyktningbarn, og det å være russisk, i dag leve i Vesten. Men det er også andre tråder og andre fortellinger om fred. Kirken, som vi hørte veldig fint av Caroline i det foredraget om kirkene i Russland og Ukraina. Kirkene har en helt spesiell rolle, og på godt og vondt, som vi har hørt. Og som vi ser i retorikken fra
også fra Moskva, så er bibeltekstene med som en rasjonale. Ikke sant? Man finner bibeltekster, og da bruker man ikke denne teksten, fredstanker. Ikke sant? Jeg vet hvilke tanker jeg har med dere, fredstanker. Jeg synes, alltid synes det har vært en utrolig viktig tekst, og det er en bakgrundtekst for saligprisningene. Ikke sant? Salige er de som skaper fred. Fred som et delvis abstrakt, men også helt konkret konsept i Bibelen, hvor det handler om fred med andre nasjoner, men det handler mye om fred med Gud og fred med seg selv. Så fredstanker. En annen ting, når vi snakker om hvor vi kommer fra, hvem vi er. Jeg er født i Drammen, så jeg er faktisk hjemme nå. Mange av dere er ikke fra Drammen, jeg er fra Drammen. Familien min bodde her når jeg ble født. Jeg vokste opp i Lier. Jeg har vært med i Lier Tensing, og der ledet jeg dansegruppa. Kjempesuksess. Og da dansa vi etter denne sangen, og vi var ikke så gode i engelsk, så vi hadde ikke helt fått med oss det der med Imagine there's no heaven, no religion. Det var ikke så farlig. Det er ingen problem, for de var så gode å danse etter den her. Og så var det der Imagine peace and love, og alle, everybody's one, liksom. Så dette er en av de viktigste liksom, fredstekstene for meg, som har formet meg. Og den kommer fra dette området, den kommer fra min, liksom, Drammen, mine Drammens røtter. Som gjør noe helt annet enn en russisk flyktningbarn fra Paris, men det er også en liksom noe som har preget meg og fått meg til å komme til det. Og så er det jo selvfølgelig en hovedtekst i kirkene om altså Frans av Assisi, gjør meg til rettskap for din fred. Det er jo fredskaperne fra Matteus evangeliet, de som lager fred, de som aktivt lager fred. For hva er å være et rettskap for din fred? Ikke sant? Hvordan er vi rettskaper? Altså, vi skal jo ikke tenke at mennesker er ting. Vi skal jo ikke tenke at vi er rettskap. Vi er jo mennesker av kjøtt og blod. Men allikevel så er det en formulering, en utrolig sterk formulering, gjør en bønn hvor man ber om å bli et redskap for fred. Så det er også en sånn utgangspunkt for hvordan vi kan tenke om det. Og så har jeg tenkt at det er noen sammenheng mellom at Guds fred nettopp handler om det. Det konseptet, det å være salig, det å være fri, jobbe og skape fred, det handler om fred på jord, det handler om det store, viktige fredsarbeidet som skjer internasjonalt, som skjer i våre lokalmiljø, som skjer når vi tar imot flyktninger i kirkene, som skjer når vi lager middag for russere og ukrainere sammen. Ikke sant? Det å lage fred, det å være pådriver, ikke sitte passivt, ikke bare la freden skje, men å være aktive for fred. Hvordan henger det sammen med fred i hjertet? Hvordan er jeg med? Hvordan er min fred en del av den freden jeg prøver å skape og prøver å lage utenfor? Og da leste jeg bare fra brosjyra, invitasjonen til seminaret, og der ser dere, ikke sant? Grensene mellom håp og desperasjon er hårfin, apati og fortvilelse er nærliggende. Det er situasjonen. Hvordan holder vi ut når ting ikke går bedre? Når vi leser i nyhetsoppdateringen at hva skjer nå? Er det en eskalering? Hvordan holder vi ut de som står i fronten? Hvordan fortsetter vi å tro på? Hvordan får vi påfyll? Hvordan får vi næring til å fortsette å tro på det? Og det hadde jeg lyst til å snakke litt om videre. Det er en tysk sosiolog som snakker om det at verden går så fort, at mange er redd for å falle av. Ikke sant? Tenk på jorda går rundt. Liksom. At det går så fort at man er liksom, hva skal jeg gjøre? Det går for fort for meg. Og som da, i vår verden, han snakker om at vi må lete etter nærvær, berøring, noe som er ekte og sant, noe som kan hjelpe oss til å leve og kjempe videre og skape fred. Det er liksom hele utgangspunktet. Hvordan skal vi gjøre det? Hvilke steder, hvilke tradisjoner, hvor skal vi gå for å holde ut i dette? Og hvor skal også da, siden jeg jobber med Bibelen, og siden kirken har Bibelen som tekst, så mener jeg at vi har en jobb å gjøre i forhold til å fornye oss i forhold til hvordan vi leser Bibelen. Og at vi har en enorm kilde i Bibelen. Vi har selvfølgelig saligprisningene som en overskrift, men vi har også et vell av andre steder i forhold til å hjelpe oss meditativt og også intellektuelt å holde ut i den situasjonen. Og en av de fineste tekstene jeg vet i hele Nye Testamentet, det er rett og slett fra Johannes evangeliet. Jesus var sliten etter vandringen, og han satte seg ned ved kilden. Altså, vi har en religion med en Gud som ble menneske, og som ble så menneske at han ble sliten. Han ble sliten i beina sikkert, i huet, jeg vet ikke. Satte seg ned ved kilden, altså er det mulig å si det vakrere?
Og kilden, akkurat den kilden her, det han, den han satt seg ved der, det jo den kilden hvor han møter den samaritanske kvinnen, og hvor det den lange dialogen og masse som, drama som skjer, og han får til slutt vann og levende vann og ikke vann, og det mye som skjer. Men poenget det at han ved en kilde, og en kilde kan være vann, jeg tørst, jeg trenger vann, men en kilde kan også være noe dypere enn det. På en måte noe som bredere enn det, enn ikke bare så konkret. Og jeg synes det bare en sånn fin overskrift over de av oss som slitne, og de av oss som trenger hvile, og de av oss som leter etter fred og ro, at Jesus også gjorde det. Så konkret og så liksom vimsete rundt i sandalene sine i sanda. Sliten, satsende, hvile, kilde. Det fint. Nå kommer han tyske sosiologen. Han heter Hartmut Rosa, og han snakker om at i et globalt og digitalt samfunn så må vi løpe fortere enn før, bare for å klare å bli hvor vi Ikke sant? Tenk dere det. Man kunne jo tenke at man bare, jeg bare står her, for da lar jeg bare verden skje litt, og så går det bra. Da forsvinner jeg bare av gårde. Jeg må faktisk nesten løpe for å stå her. Det hans teori. Verden akselererer, det en enorm bevegelse og aktivitet. Det umulig å følge med uten å speede opp. Vi kan ikke bare velge å stå stille, det går sikkert bra, det gjør ikke det. Da forsvinner vi, det bare borte. Da skal jeg drikke litt vann. Nettopp. Ja, for han mener da at vi skal ikke prøve å stoppe denne akselerasjonen. Det er ikke et mål, for det helt umulig. Vi kan ikke stoppe det. Men vi må finne noen måter å håndtere det på. Ikke sant? Vi kan ikke stoppe at det går fort. Vi kan ikke være mot digital, mot global, mot verden. Vi må bare prøve å finne noen måter å håndtere det på. Vi kan ikke, det et umulig prosjekt å prøve å stoppe det. Så det han da snakker om, det at han... Vi må finne noen måter å reorientere oss selv på, reorientere livene våre på, for å holde ut og klare å navigere i den verden vi lever i. Så ikke prøve å stoppe verden, men prøve å finne måter å leve i verden. Og da snakker han om tre akser, hvor vi kan lete etter det som han snakker om, resonans. Ikke sant? At for å holde ut i dette presset, så må vi lete etter noen steder, noen punkter for det han mener liksom gjenklang eller gjenlyd. Og da snakker han om tre forskjellige akser hvor vi kan lete etter sånn type resonans. Han snakker om diagonal og horisontal og vertikal. Helt intuitivt, ikke veldig avansert, men han deler det opp på den måten. Sier forskjellige ting. Der kan du finne resonans, der kan du finne resonans. Tenker du sånn, gjør du sånn. Gi noen tips til hvordan vi kan håndtere den verden som skjer rundt oss. Jeg oversetter ikke ord for dere kan lese litt hvis dere vil det innimellom, for det mye av det på engelsk. Og da min tanke det at nettopp å lete etter resonans et godt blikk på bibeltekstene. Det en mulig måte å gripe an og lese bibeltekstene på. For eksempel så kan man lete etter resonans i all den vakre, fantastiske poesien vi har i Bibelen. Eller i fortellingen, eller i det som står om Jesu liv. For eksempel at han satt seg ved brønnen og trengte hvile ved kilden. Eller lete etter i forskjellige fortellinger. At vi har en enorm rikdom i de bibeltekstene, i forhold til det å håndtere, i forhold til å finne noen orienteringspunkter. Og så det store spørsmålet, hvordan? Det fint å si, ja, det kan vi gjøre, vi leter etter resonans, hvordan gjør vi det? Og da har jeg noen ideer som jeg har testet ut med studentene mine, som de synes sånn, de ikke sånn geniale, men de litt interessante da. Ja. Så da tenkte jeg at studenter nå til dags, de godtar ikke det du sier, de sånn, nei, det ikke. Så men nå prøver jeg det ut på dere, for dere, det litt annet. Jeg står litt høyere. Neida. Nei, men studentene, som dere skjønner, hvis dere har litt kritiske innspill, så det helt greit, for det skal man ha. Ja. Men i hvert fall, før jeg går til prøver å lete etter resonans, så har jeg bare lyst til å vise dere en bitteliten bok. Den heter Ro. Dette en bokserie som gis ut på Aarhus Universitet, og jeg gjesteforsker der i høst, så jeg bare hjemme i Norge en uke. Det en bokserie som kommet nå ut, bok nummer 100. Og tanken at du skal kunne lese den boken på toget fra Aarhus til København. Så alle bøkene på 30 sider. Nei, 60 sider. Ja. Og alle bøkene det noen sånne temaer som angst, håp, veier, Jesus, Buddha. Det sånn random temaer, og en av de da om ro. Og hun som har skrevet den boka, hun lydforsker. Og det som jeg bare synes så interessant, dette veldig sånn formidling til alle dansker, veldig sånn, tenkte Danmark, veldig sekulært og åpent. Det hun gjør når hun skal skrive en bok om ro, det at hun drar til et kloster i Italia.
Og så sitter hun der, og så hun så grepet av nonnene. Ikke sant? Hvordan de beveger seg, og hva de har på seg, og inventar i klosteret, og tidebønnene, og Bibelen. Og plutselig så hun altså svaret på en dansk akademikers lete etter ro. Det jo det vi har. Det jo kirken, ikke sant? Det den hun trenger, og den som hun som fantaserer seg inn i, når hun trenger ro. Og det synes jeg så interessant. Det var nesten litt oppmuntrende å tenke at ja, men da har jo vi noe å tilby da, i en akselererende, sekulær, global verden som går så fort, for når helt vanlige folk skal finne ro, så går de i kloster. Tar de 2 uker i kloster? Ja, tenkte det var originalt. Vi vet litt om hva som skjer i denne kloster, og hvorfor det funker. Så da handler det også om, når vi skal lese Bibelen, at vi har en tekst å lese, men vi har også en måte vi kan lese på. En annen bok, Toril Moi ga ut en bok i forbindelse med stemmerettighetsjubileet i 2011. Da kom det en del bøker, sånn, ganske små bøker. Og Toril Moi skriver om hvordan hun leser, hun jobber mye med Ibsen, hvordan man kan lese tekstene med det hun kaller et oppmerksomt og kjærlig blikk. Her det faktisk så liten tekst at jeg ikke kan se. Men dere kan se. Så, og det veldig vakkert det hun skriver. Det veldig vanskelig. Om vi utvikler det oppmerksomme blikket og det oppmerksomme språket, vil vi få en dypere forståelse for våre egentlige behov. Ja, og så neste. Men om vi også forsøker å rette oppmerksomheten mot det de andre ser, om vi bruker mer tid på å forstå hvorfor de ser det de ser, kan det vel hende at vi blir litt mindre raske til å avskrive dem som uenige med oss. Ja, og siste, okay. Når du så flink til å lese. Et godt samfunn tar språk alvorlig og oppmuntrer sine borgere til å utvikle evnen til å se på verden, på andre mennesker, på seg selv, med et rettferdig og kjærlig blikk. Ja, tusen takk. Et helt nydelig eksegetisk utgangspunkt, et helt nydelig utgangspunkt for en som skal lese Bibelen og som skal lete etter resonans i Bibelen. Så hun også en som jeg tenker at kan svare på da, hvordan vi skal se på disse tekstene for å lete etter den form for resonans. Så nå skal jeg se på noen eksempler for dere. Jeg sa jo at det var 3 akser Hartmut Rosa snakket om. Han snakket om diagonal, horisontal og vertikal, men jeg får bare tid og jeg har bare lyst til å jobbe med en ting, og det nemlig det som handler om steder. Altså, i det store bildet så snakker vi jo om, ikke sant? Vi snakker om fred, vi snakker om ytre fred, indre fred, finne kilder i oss selv, Bibelen som et sted å gå til for å lete etter resonans, og da noen tekster som jeg tenker at har et helt unikt utgangspunkt. Jeg vil bare vise dere den teksten. Mange av dere jo praktiserende prester og har begravelser og gudstjenester. Dere vet hvordan denne teksten virker, ikke sant? Han la meg ligge grønne enger, jeg trenger ikke å si mer, det bare kommer med alle de bildene dere trenger. Er det mulig å ha så vakre tekster? Er det mulig å ha så tunge og store og dype tekster om steder? Ikke sant? Her får vi skissert et sted som jeg tenker at hun som trengte å gå i kloster, hun kunne bare satt seg ned og lest den teksten og meditert over den teksten. Så hadde hun fått akkurat det hun fikk i det klosteret. Dere skjønner hva jeg mener. Men vi har sånne type tekster som gir oss noe av det vi trenger. Oi, se her du. Stilig. Ja. Og så har vi også, hvis vi fokuserer på det med steder, for det er ikke som grønne enger, det er et av de virkelig vakre stedene, det er et av de virkelig sterke stedene. Men det er jo ikke alle stedene i Bibelen som er sånn. For i påskedrama så har vi altså en bevegelse fra en hage via en gårdsplass og til en hage. Som det skjer noe av de mest brutale og voldsomme vonde tingene som kan skje mellom mennesker. Ikke sant? Vi har Judas, og vi har Peter, og vi har hanen som galer. Og vi begynner i en hage, der skjer det første, og så sitter Peter der i grengårdsplassen, og så er vi rett og slett tilbake i en hage. Altså, ikke samme hage, men der dør Jesus, og der finner de en grav. Så vi er i liksom det mørkeste av det mørke, vi er i det tyngste av det tyngste. Og så har vi også da steder hvor det skjer, og nettopp de stedene hvor det skjer alt det vonde og alt det fæle, så har vi også i samme tekst at Jesus sier til Peter som kutter av øret, sverd i sliren. Vi har det helt motsatte. Vi har et budskap som går helt på kryss og tvers. Tenk, han i sin dødstime. Han på vei til den graven. Og likevel så det, ikke gjør det. Ikke. Øret skal på den slaven igjen. Jeg sier ikke akkurat det, men det kan oversettes sånn.
Og dette det poenget mitt. Vi har de grønne enger, men vi har også det forferdeligste av menneskelig svik. Og husk, vi har snakket om, både med Steinar Bryn og med Serk Hansen, så har vi snakket om krigens realitet, det brutale og vonde og voldsomme, hva krigen gjør med folk. Vi er inne i ekstremt vondt og vanskelig materiale, og det vi også i lidelsesfortellingen i Det gamle testamentet, som da ender med fred, som dere vet, og oppstandelse, som jo en utrolig heftig og kontrastfull bevegelse i det bibelske materialet som vi har. Så da mitt poeng. Steder som kilde til hvile, ettertanke og ro. Og nå vi inne der med diagonal resonans, bare for å gi det noen korte tekster som har et sånt spenn og sånn kontrast, hvis vi tenker om fred, og hvis vi tenker om hvor vanskelig fred er. Steder, det handler jo om bevegelse, og det handler om tilstand. Det handler om noe sånt som at vi vender tilbake til steder, og vi kan oppsøke nye steder, men vi kan også unngå steder. Og kroppene våre er jo på steder. Å snakke om sted og ro og fred og hvile, så vi nødt til å snakke om kroppene våre. Vi er nødt til å snakke om hvor vi er, hvordan vi er i verden. Og det handler om sanser og følelser og pust og hud og alle de tingene. Det handler om hele det som er oss. Og det vi helt nødt til å ha med oss. Skal vi orke å stå der ute, og skal vi finne fred i hjertet? Tilstedeværelse er jo et veldig morsomt ord, for det er jo både, ja, det har et sted i seg, for å si det sånn. Og husk, vi skal prøve å være oppmerksomme da mot dette, og kanskje skal vi finne noen sånne fredsteder. Kanskje skal vi måtte forholde oss til de kontrastene som kan ligge i det. Og husk, vi hele inne i det drama hvor vi skal gjøre det hele med et kjærlig blikk. Ikke sant? Vi skal være oppmerksomme, og vi skal vise kjærlighet mot tekster, mot hverandre, mot verden og mot oss selv. Det er et sted for alt. Det er omskriving av Bibelen. Det er jo en tid for alt, da. Men det er også et sted for alt. Ikke sant? Vi må tenke på sted, og jeg tror det ligger mye hvile og ro i det å fokusere på sted. Her bare noen steder som jeg har vært. Men det finnes mange steder. Og dette er ikke min katt, men ligner veldig på min katt. Men det handler om også at vi må det å skape fred, det å skape hvile, og det å skape ro. Salige er de som skaper, ikke sant? Hva er det vi skaper? Noen må våke i verdens natt. Jeg bare vil ha med den sliden. Nå går jeg liksom litt mot landing. Vi skal finne kilder til hvile og fred. Og jeg mener at da bibeltekster, det er noe resonans å finne i bibeltekster. Og for meg er dette prosjektet en måte å håndtere det som skjer i det store verdensbildet, og akkurat nå i vårt naboland, akkurat nå i Europa, kritisk i Europa fra dag til dag, og hvordan leve i det, og samtidig klare å ha det rolig, og finne fred i seg selv. Ikke gå helt inn i seg selv. Det er ikke det handler om, men det handler om å finne en måte å leve i den verden vi faktisk er overlatt til. Så det er å prøve å balansere det, og da tror jeg det å lete etter resonans, tror jeg er et bra utgangspunkt. Og huske på det at vi har en Gud som da var menneske, og som også trengte å finne noen kilder i det her, og som måtte sette seg ned og hvile litt. Så da det noe med å finne de ulike resonans, da, og lese da med lese og se med et kjærlig blikk. Og Gud ble menneske og tok bolig blant oss, og det er jo hele nøkkelen her. Ikke sant? Det at det var ikke sånn at verden var tilfeldig, verden var et sted som det var verdt å være, og Gud levde som menneske og opplevde de samme store og små dramaene som vi mennesker gjør, og hadde noen måter å håndtere det på, og kunne si salige er de som skaper fred inn i den verden, inn i den konteksten. Og så er det med å vise oss selv og hverandre oppmerksomhet og kjærlighet, og jeg vil nesten legge vekt på det med å vise oss selv rettferdighet og kjærlighet. Det å vende seg, være vennlig mot seg selv, og være kjærlig mot seg selv, og vise oppmerksomhet mot seg selv. Jeg tror det er nøkkel til å holde ut i vår verden, og til å håndtere de store dramaene som skjer rundt oss. Og da er det som handler om fred i hjertet, og det handler om fred i verden, og hvordan jeg vil si at de to henger sammen, og det kan vi få støtte til å se en sammenheng i, gjennom å lese bibelske tekster. Siste, som jeg sa, så bor jeg i Aarhus for tiden. Dette er rett og slett et portrett som henger på havna i Aarhus. Det er en tysk graffitikunstner, en veldig kjent tysk graffitikunstner, som reiser rundt i verden, og som møter folk med kule fjes, og så sier han, får jeg lov å henge med deg noen måneder, for jeg har lyst til å lage et portrett av deg. Og så dette her er en fyr som han fant i en gruve oppe i Sibir.
som han hang med I tre måneder, og så lagde han det portrettet. Det Danmarks største utekunst for tida, da det sånn graffiti svær på en vegg. Russisk grovarbeider I Aarhus. Hva skjer da når det blir krig I Ukraina? Jo, noen henger opp et flagg ved siden av. Jeg synes det et utrolig vakkert bilde på hvordan det liksom menneskene kreative. Når det er for å få en balanse I regnskapet, og det jo ikke hans stakkars gruvarbeiderens skyld. Han en vanlig mann, han. Det ikke hans skyld at det krig, han skal ikke klandres for det, men han blir på en måte et symbol på nei, det må litt balanse til her. Så tenkte jeg også på de siste dager, sånn diskusjon om rynker ingen diagnose, det selve livet. Så tenkte jeg at han her jo et ekstremt godt eksempel på hvordan det noe av det vakreste, det ansiktet som du bare tenker, det bare så vakkert, for det som spor, som et kart over et liv som har vært. Ja. Så det hadde jeg bare liksom lyst til å vise dere. Og sånt skjer, sånt gjør mennesker. Man skaper en slags balanse I regnskapet ved å henge opp et flagg. Så vi I Matteus evangeliet. Salige de som lager skaper fred, for de skal kalles Guds barn. Og her ser jeg både I den saligprisingen, men også I den som snakker om de ydmyke, for de skal arve jorden, så ser jeg et veldig tydelig fremtidsrettet perspektiv. Og det får jeg veldig håp for. Jeg jo veldig opptatt av historie og fortid og tekster og gamle dager, men jeg aller mest opptatt av at det skal bli en bra fremtid, og det selvfølgelig for neste generasjon, men det jo også for alle oss også. Det at vi kan tro at det kan bli et liv og et ålreit liv fremover, og jeg synes at saligprisingen nettopp ved å snakke om de som skaper fred som Guds barn, og de som skal arve jorden, jeg tenker en håpsdimensjon, det er en bevegelse fremover. Salige ja, kanskje det vi trenger, kanskje det å tro på det da, at det noe som salig, om det betyr lykkelig eller heldig eller utvalgt eller velsignet eller spesiell eller Guds barn, liksom. Det er en profeti I det her, det er en håpsdimensjon I det. Og da inspirasjon at Jesus selv satt seg ved kilden, som jo et forbilde for oss. Vi må finne de kildene, både for å, som Steinar Bryn, skape fred der ute I verden, liksom, vi må finne noen kilder, vi må finne noen strategier, noen måter, få den dialogen til å skje. Men vi må også finne noen måter å holde ut I det, enten de som står I første linje, eller de som står I hverdag med menighet, med kirke, med flyktningarbeid, eller de som står I krevende familiekonflikter, nabolagskonflikter, eller som har indre uro og ufred. Så handler det om, tror jeg, at vi har noen kilder, og de kan vi gå til, og vi kan lese de med dette, som jeg mener, rettferdige og kjærlige blikket, som en måte å håndtere det på. Yes, gjør det. Tar omveien bort til denne mikrofonen igjen. Marianne, tusen takk for et sterkt og fint og da litt forsinket headliner-foredrag. Vi skulle starte dagen med dette, men jeg tror det var riktig likevel at vi tok denne rekkefølgen. Jeg synes det ble veldig, veldig fint. Igjen, noen som sitter nå og bobler med et eller annet som bør sies til Marianne eller til oss andre? Så synes ikke å være tilfelle, det ikke det man ser når man årsmøter og sånn. Nei, det det ikke. Men da vil jeg bare få lov til å gi deg denne boka også, hvis ikke du har den, du som gammel dement. Nei, ja.